noe bedre lyd. Øyvind Seteren i hvert fall fornøyd med dette. Det fint. Takk til Øyvind for hjelpa. Vi skal forfølge disse litt videre, og kanskje særlig de to, hva skal jeg si, de aktivitetsformene som for dere lengst til høyre, en kognitiv og en sosial aktivitet, som kanskje det som vi tradisjonelt ofte jobber mest med i skolen. Men ikke glem de to andre, selv om ikke vi snakker om dem. Husk at elevene også må bevege seg og må kjenne på ting. Når vi trekker opp et perspektiv på en aktiv elev, så tenker vi, så snakker vi egentlig om læring i et konstruktivistisk perspektiv. Det regner jeg med at dere kjent med, at dere har hørt før, men jeg har bare lyst til å sette det i den konteksten og den sammenhengen, at man snakker om læring som konstruktivisme. Og det jo sånn at vi mennesker, eller ut fra dette perspektivet, så konstruerer alle vi mennesker vår egen forståelse av virkeligheten. Noen av oss konstruerer misforståelse av virkeligheten, og forhåpentligvis er de ganske små, men vi har jo alltid en konstruksjon av virkeligheten, og det da det begynner å bli politikk, for eksempel. Er det sånn at det politiske spørsmålet, hvis man rigger opp redningsbåter i Middelhavet, øker det mengden flyktninger som kommer fra Libya? Der har politikere ulikt svar, og det er fordi at man har konstruert ulike forståelser av hvordan ting henger sammen. Og vi konstruerer alle sammen en forståelse av virkeligheten, og i skolesammenheng så er det også det elevene faktisk gjør. Og så er det vår jobb som lærere å passe på at de har at det stemmer og rimelig godt overens med det som vi vet ut fra forskningsbasert kunnskap. Men vi snakker altså i et sånt konstruktivistisk perspektiv. Jeg tror ikke vi skal kalle det et læringssyn. Det er kanskje mer et perspektiv eller et paradigme. Men det er et poeng at vi tenker på det, at vi kjenner at det er det vi faktisk snakker om. Elever skal konstruere sin egen forståelse av virkeligheten, og vi som lærere skal passe på at den rimelig i overensstemmelse med det vi fastholder som sannheter. Og det kan jo settes opp i forhold til konstruktivisme, kan man godt sette opp som en motsetning til en positivisme, som i mye større grad opptatt av at her finnes noen eksakte svar, det finnes noe som riktig og noe som ikke riktig. Og dere hører jo at litt ulike fag, skolefag, har litt ulik tradisjon på dette her. Man diskuterer seg ikke fram til hvor mange atomer hydrogenatomer har, altså. Det er ikke noe man diskuterer, men man kan diskutere flyktningssituasjonen i Middelhavet. Man kan også sette opp et konstruktivistisk eller en konstruksjonisme som en motsetning til instruksjonisme. Det et begrep som Øystein Gilje skal nevne, kommer til å si noe om senere, som også i denne sammenheng et perspektiv på hvordan tenker man skole. Men hvis dere legger i bakhodet at vi har en slags konstruktivistisk tilnærming, så vet vi i hvert fall omtrent hva vi snakker om. Og så kan vi, når vi snakker om elevaktivitet, så sa jeg at noe av den aktiviteten er jo en sånn kognitiv aktivitet. Vanskelig å observere. Man prøver i skolen å finne ut ved høringer og prøver og samtaler med elever for å se har det skjedd noe læring. Det det vi egentlig på jakt etter. Innenfor dybdelæring som dere jobbet med i fjor, så er det også en viss sånn tradisjon som har jobbet med dette med kognitive linsa eller den kognitive måten å se på dette litt underlige fenomenet læring på. Jeg nevner to bøker som er bildet oppe i hjørnet der. Den ene er skrevet av en svensk-amerikansk kognitiv psykolog som heter Stellan Olsson, og særlig den andre boka, den heter Dybdelæring i naturfag, den anbefaler jeg at dere leser, jeg anbefaler at dere kjøper den på skolen, og at de som ikke er naturfagslærere kommer også til å ha glede av å lese den. Jeg vet det, for jeg har hørt lærere som underviser i engelsk og samfunnsfag som sier «Dette var en bra bok». I alle fall de første par artiklene. Det er en sånn artikkelsamling, så hvis du er naturfagslærer, må du lese hele boka, og hvis du ikke er naturfagslærer, så kan du lese de to første kapitlene. Her sier de nemlig noe om dette kognitive perspektivet, også knyttet til dybdelæring. Og det som Stellan Olsson beskriver, er, som han sier, kognitiv aktivitet eller kognitiv læring er strengt tatt tre typer forandringer. Og det er det vi skal få til hos elevene. Og det ene kaller Stellan Olsson for creativity. Vi har oversatt det med kreativ problemløsning. Det at man bryter vante tankerekker. Det at man kan kombinere kunnskap på nye måter. Det at man kan bruke det man har lært litt utenfor boksen. Det er en form for kognitiv forandring. Og det er noe av det som vi i skolesammenheng på ulikt alderstrinn egentlig skal utvikle hos elevene. Den andre formen for kognitiv endring kalles adaption av Stellan Olsson. Jeg har kalt det tilpassning. Mange kaller det overføring av læring.
Altså det at man, det man lærer i en sammenheng, eller det man på en måte har forstått i en sammenheng, også må kunne få betydning i en annen sammenheng, rent kognitivt, rent forståelsesmessig. At man må kunne overføre erkjennelse og forståelse fra en sammenheng til en annen. At man utvider sine mentale modeller. Og den tredje type kognitive forandringer, som vi kanskje kjenner rettest igjen, det at man endrer sine antagelser. At man skjønner at det hydrogen som har to eller helium som har to atomer, mens hydrogen har ett. Det var ikke omvendt. Og det kanskje den klassiske kognitive endringen som man tenker seg om, at elevene vet noe på slutten av dagen eller uka som de ikke visste tidligere. Jeg nevnte tidligere kjernelementene. Her de samme kjernelementene i matematikk, og dere vil jo se at noe av det som peker på, det gjenfinner vi i kjernelementene. Innenfor det første, utforskning og problemløsning, så skal elevene utvikle en løsningsmetode på et problem de ikke kjenner fra før. Altså det å kunne bruke det man har lært i en sammenheng i en annen sammenheng, eller kunne tenke utenfor boksen, tenke innenfor det som Stellan Olsson kaller kreativ problemløsning. Og dermed så ser vi at dette også gjenfinner, og det dette vi skal jobbe med. Dette vanskelig, vet du. Det vet dere jo. Men det det hvis elevene har gått en hel uke på skolen og bare fått gjentatt alt de vet og egentlig ikke blitt utfordret noe som helst, så det litt bortkastet. Ja, det hyggelig å være sammen med elever da, og med lærere, men det litt bortkastet sånn kognitivt. Og det dette vi jobber etter. Kanskje tenker du tilbake til den gangen du studerte og leste om Jean Piaget. Det mange som har lest Piaget, er ikke akkommodasjon, assimilasjon og så videre. Han snakker om kognitiv dissonans, og kanskje dette beslektet. Det ifra to ulike tradisjoner, men Piaget snakker om kognitiv konflikt eller kognitiv dissonans. Og det kanskje noe det vi som lærere skal utsette elevene for i passelige mengder. Hvis de får for mye av det, så gidder de ikke å gi de opp. Og får de for lite av det, særlig kjedelig. Dette vet vi jo. Dere er gode til å på en måte få tidpass. Passelig mengde med kognitiv konflikt. Jeg møtte et godt eksempel, synes jeg, fra tredje klasse i en skole. På en barneskole i tredje klasse så hadde de lest eventyret om Gullhår, og det kjenner dere jo. Gullhår som spiser grøten til i hvert fall en av disse bjørnene, og så sover hun i senga. Og alle tenkte det et søtt eventyr. Og så spurte læreren elevene, var Gullhår en tyv? Og da ble tredjeklassingene veldig forvirret. For Gullhår er jo helten. Og så plutselig begynte å drøfte, men hun spiser jo faktisk opp grøten til denne bjørnen uten å ha fått lov, og så videre. Og kanskje dette et lite eksempel på en sånn kognitiv konflikt tilpasset en niåring. Hadde du kommet med det her i 9. klasse, så hadde det jo åpenbart bommet litt da. Eller et annet eksempel på kanskje en kognitiv konflikt, som også jeg har sett. Jeg møtte lærere på barneskolen som innførte iPad og var veldig glad fordi elevene, nå kunne de i Book Creator, så kunne de skrive om pattedyr, og så hentet de bilder av bjørnen, og så på to sider på den her Book Creator så skrev de bjørnen det største pattedyr i Europa. Og lærerne kjempehappy. Og det var eleven også. Kommer litt an på hvor gamle eleven er. Men man kunne jo selvfølgelig stilt med eleven spørsmål, hvilken bjørn det vi snakker om? Og hva mener vi med Europa? For bjørnen da vittlig det kanskje det sterkeste pattedyret på det europeiske fastlandet, men isbjørnen betydelig større. Og vi sikre på hva mener vi med størst? Det ikke noe at elgen høyere eller mer omfangsrik enn bjørnen? Og dette kunne for noen elever kanskje vært forvirret. Og hvis man begynner å snakke med dem om konseptet pattedyr, vil de kanskje si, hva et pattedyr? Jo, det et dyr som føder levende unger. Men det blir litt problematisk hvis vi bringer inn de to karene her. Fordi nebbdyret som et pattedyr legger egg. Og haien, man trodde inntil nylig at haien fødte levende unger. Den gjør ikke det, alligevel. Den bare bærer eggene inn i magen før den føder dem. Eller før de klekker, og da fødes de. Men dette kunne kanskje også vært et eksempel på en sånn måte å utfordre elevene på til noen kognitive konflikter. De skal ikke bare lære av bjørn et pattedyr, men de skal på en måte forstå konseptet. Og her får dere nok en liten grubleoppgave, den kan dere så snakke om i skolegruppa. Når tror du dine elever sist opplevde en kognitiv dissonans eller en kognitiv konflikt? Vær så god.